Da tar jeg kjører jeg daddelvedtak på deg der, mens vi venter. Fikenvedtak, det ikke noe som heter. Vi pleier, I hos oss så pleier vi å fatte et daddel- og fikenvedtak siste uka før jul. Da kjører jeg kun daddler og fiken. Ja. Og nå I påsken da, så blir det... Da blir det et marsipanvedtak. Marsipanvedtak, ja. Nå skal jeg prøve. Nei, nå glemte jeg det igjen. Helvete ta! Asyl internat på Trondheim nå. Skal du ha en sånn? Eller ha en til okay. lagkammeratene. Jeg prøver å lage program her! Ja. Men nå blir det brudd I kontinuitet, så nå må vi vente på at du tygger ut. Vi filmer ikke meg nå. Ja. Hvilket program det du prøver å lage? De andre vi har hatt her før deg, de har sett gjennom dette på forhånd, skjønner du? Gå bort!